til Adresse Wien og siste innspurt før finalen i Eurovision 16. mai. Og i kveld så skal alt avgjøres for vår del i hvert fall. Vi skal evaluere de siste låtene i årets konkurranse, før vi til slutt skal kåre vår vinner og det landet vi tror gjør det best i Wien. Og de 4 som skal synse om musikken i kveld, det er Stian Staysman. Og så har vi brura selv, Ingeborg Heldal. Kevin Vågenes. Og så har vi med et deilig comeback fra Adresse Malmö, komiker og MGP-fan Pernille Sørensen. Det er deilig å ha deg tilbake. Det er veldig godt å være her. Du, om en uke så er det jo finale. Hvordan ser en sånn finale i Eurovision ut hjemme hos deg? Da samles familien til søsteren min og min familie med alle voksne og ungdommer og barn. Og så samles vi i stua hos oss. Og så har jeg laget egne stemmeskjemaer på forhånd med ganske mange rader. Ja, med på kriterier. Ulike kriterier. Altså ting man kan score på selv, hva man føler for hvis antrekket virkelig drar opp, så skal man få lov å gi 10 poeng på det for seg selv. Men altså, uavhengig av det, vi summerer opp til slutt, og så og jubler hvis vi har rett, og banner hvis vi tar feil. Ja, men pleier dere å ha rett? Nei, egentlig ikke. Men det er jo litt som her i Adresse. Ja. For vi, altså i fjor så vant jo Østerrike, det var 3.-plassen her. Vi hadde jo en tro på Sverige da. Tror du at vi får det til i år og greier å spotte vinneren, Kevin? Det hadde vært veldig stas da. Ja, vi sier ja. Ambisiøs er vi. Jeg skal si at jeg pleier å være ganske god til å tippe hvem som er med i topp 5. Såpass skal jeg skryte av meg selv. Det er akkurat som her i Adresse. Ja. Ikke alltid det heller. Men vi gir det et forsøk i kveld. Vi har også med oss en folkejury som skal dele sine betraktninger underveis og gi poeng. Og dette er en gjeng som har gått inn på nrk.no bidra og meldte seg til tjeneste, og det er vi så glade for. Vi har med oss en danske. Peter, 42 år, bor i Asker og jobber i IT-bransjen. Velkommen! Og ved hans side, Linnea, 25 år fra Trondheim, sosionom og tar nå master i barnevernsarbeid. Velkommen til deg også, Linnea. Og i Finfin Vest, Christian, 27 år fra Molde, men bor i Bodø og jobber som serviceingeniør. Velkommen til deg også, Christian. Og til slutt, Glitterbarten og leder for folkejuryen Jim, som også anmelder Eurovision-musikken her på NRK. Velkommen til deg også. Takk. Og for de av dere som fikk med dere program 3, hvor vi snakket om Danmark, altså, hvordan har det vært å være danske nå i dette året, hvor de ligger så godt an, Peter? I år er det en lidt større fornøjelse at være dansk, end det plejer at være. Det er jo ved at være mange år siden, at Danmark har leveret et ordentligt bidrag. Vi skal jo tilbage til 2018 med Rasmussen, og 2020 med Ben og Tan. Så forhåbentlig i år, så bliver det bedre. Ja, for bare det å komme seg til finalen har jo vært en kamp for danskene. Ja, det er mildt sagt. Men i år, der tror jeg, at Danmark de kommer til finalen. Ja, det tror jeg også. Du er jo glad i konkurransen, men er det en sjanger du har litt problemer med? Genre, der liker jeg stort sett det meste, men jeg holder meg langt væk fra ballader. Jeg synes, ballader er noe av det kedeligste, det er å høre på Eurovision. Undtagen franske ballader. Ja, franske ballader, ja. Men ellers, ballader, nei takk. Linnea derimot, du elsker jo ballader. Ja, jeg elsker å bli tatt av gårde på noe emosjonell reise, i kontrast til Peter. Så for meg, gi meg en ballade, ta meg på en reise, ja takk. Men hva er det som gjorde at du ble så hekta på Eurovision? Nei, det var sikkert en ballade en gang bak i tiden jeg ble rørt av. Men som jeg husker veldig godt, så blir det vår egen Alexander Rybak og Fairytale, altså. Ja. Det er et øyeblikk. Og Christian, hva er det som gjør at du er så glad i denne konkurransen? Hvis det sitter noen og ser på noe som tenker sånn, ja, nå er det den tida på året, men virkelig hvorfor det betyr så mye for deg? Man blir på en måte tatt med på en reise, masse forskjellige sjangre, man blir dratt med på kulturer, språk, altså man finner alltid noe man liker, og det er bare helt fantastisk. Men du er jo også en emosjonell type, har jeg hørt. Hva slags låter er det som får deg til å briste litt ekstra? Nei, jeg er litt sær, altså jeg er veldig glad i ballader som vi snakker om. Men jeg kan også like det litt av det spesielle slaget. Det får vi
forhåpentligvis se litt i kveld. Om vi får. Det får vi. Om vi får! Vi håper at Kveldens gåter treffer dere alle da, på ulikt vis. Og her ser vi lista over de siste 7 landene som skal få tilbakemelding fra oss. Vi skal innom en av storfavorittene, Finland. Og så blir det San Marino da, som har med seg en overraskende gjest i år. Og ikke minst Storbritannia. Men før vi beveger oss ut i Europa, så må vi innom Norge og Jonas Love. For allerede på torsdag så skal han på scenen i Semi 2, og forhåpentligvis være en av de 10 som går videre til finalen. Altså, vi krysser alt vi har og ønsker han lykke til. Og så unner vi oss et lite tilbakeblikk til Lillehammer og seieren 28. februar. Her er Jonas Love for Norge, og ja, ja, ja. So low, baby, I'm an animal. I got no self-control. Left and right all over you and your pretty coats. I got some broken bones. Det var da Jonas Love for Norge, og akkurat som i Eurovision sier vi ikke poeng til eget land, men vi skal jo snakke om det. Ingeborg, du så jo veldig entusiastisk ut her og tromma på både fjær og... Å ja, fjær er fake. Noen må støvsuge etter meg. Ja. Nei, jeg var jo der i Håkonshall på Lillehammer den 28. februar, og jeg satt jo der gjennom alle låtene, og han var sist. Og det var sånn, ja, det var bra, det gikk ikke så bra, men dette var ikke så verst. Og så går Jonas Love på, og så er det bare, ja, der var den, der er vinneren. Altså, for et karismatisk, vidunderlig menneske med en sånn helt sjelden selvtillit. Han synger jo så bra, at det kan ingen ta ham på. Dette her var jo live, det vi så, altså det er helt vanvittig. Hvilken kraft han har i stemmen. Jeg har skikkelig trua, jeg. Ja, 100% enig i alt du sier. Når jeg så det på TV, så var det bare sånn, ja, men det er jo deg, ja. Det er jo deg. For du... Det er jo en kraft å ha med seg inn i semien, ikke sant? Hvor de er i en kjempevanskelig semi 2. Ja. Som er helt sånn marerittaktig. Ja. Altså det opplevde jeg hadde samme opplevelsen der. Bare, å ja, det var vinnerlåt. Ja. Nå skal jeg si også på forhånd på generell basis er jeg veldig glad i både selbukse og trommer til vanlig. Liker jeg begge de 2 tingene veldig godt. Og her er masse trommer. Og masse selbukse. Ja. Og ikke noe annet. Og det kler han godt. Ja. Og jeg er også veldig svak for akkurat den der den rytmen også. Du liker bergensere også, du? Og jeg liker bergensere, så det er what's not to like. Men ønsker du at Dagfinn skal få den barten? Har du lyst til å kline med den barten? Ja, det hadde jeg ikke hatt noe imot. Det er noen som ikke tenker at man må kline med disse artistene også. Det er veldig behagelig å kline med bart. Jeg er gift med en bartemann som jeg kysser masse med barten. Bart er bare en fordel i et forhold. Ja. Stian, hva tenker du om det norske bidraget i år? Jeg ble litt satt ut, eller jeg begynte å tenke på hvordan det er å kline med folk som har bart.
Men jeg vet ikke, det var du som bare- fastnet på den Ja, nei, tanken. Og så du begynte jeg å tenke på Jim, som har glitter i barten. Er det digg? Ja, jeg vet ikke, jeg bare sporet litt av. Men det... Men fikk du med deg låta, eller har du Jeg har heldigvis hørt låta mange ganger. Det her, han er jo det som jeg synes er fett med det bidraget her, at det var så mange andre som var på en måte så mye større favoritter. Og så er det bare det entertainer-talentet da, som står fram her, så til de grader. Og jeg har fått æren av å oppleve den på flere festivaler rundt omkring i landet. Vi har vært på samme steder, sånn litt sånn tilfeldig. Og det er jo fullstendig kok, og han klarer å dra med seg publikum. Det er vill levering, altså. Og det er jo et nummer som skiller seg litt ut, Veldig. nettopp fordi at det er en liksom live-konsertfølelse. Ja, altså, men er det ikke jury i semi i år? Jo. Og det tror jeg, og jeg er ikke så veldig fan av juryer, men det kommer jo til å spille Jonas Altså, han leverer bedre. stadionrock-kvalitet. Han må jo kommer gå til videre, å det. eie det Ja. publikummet. Ja, altså, det hvis må ikke- gå Jeg videre. er Ikke gå enig. videre, så skjønner Da jeg skjønner jeg ingen Og det er noe med også som jeg synes er så fantastisk med at vi sender han, at både juryen og folket var bare sånn, ja, men selvfølgelig. Ja. Når han synger, man er ikke i tvil i det hele Nei, tatt om at aldri han skal, nervøs. om han skal. Det er krevende vokal, altså. Ja. Men du bare sitter og sånn, for du bare merker at han har stålkontroll. Det er som å synge Bæ, bæ, lille lam for han. Det er jo ikke et Så spor den av er helt absurd, for den er nervøsitet, så vanskelig. Men vi skal jo ikke gi poeng, men dere tror det går veien til finale, i hvert fall. Ja, det var det jo. Og skal vi høre med folkejuryen. Hva tenker dere om det norske bidraget i år, Peter? På min egen personlige liste for MGP-finalen i Norge, der havde jeg den faktisk som nummer 6. Så jeg er lidt overrasket over, at de fleste andre her mener, at den var så god. Men jeg har hørt den live, og den voksede på mig, men jeg havde egentlig håbet på, eller troet, at Rybak kunne vinde finalen i Norge. Men det er måske godt nok, at han ikke vandt, fordi der kommer til at være noget mere fiolinspil, som han muligvis vil tabe til. Men vi får se. Vi får se. Men jeg håper da selvfølgelig, at jeg tror, han kommer til finalen. Det tror jeg. Vi håper det, altså. Linnea, hva tenker du? Ja, jeg håper han kvalifiserer fra semi. Det blir en veldig hard konkurranse, men jeg håper han får skinn på stor scene. Det var åpenbart at han skulle vinne her i Norge, og så bare håper jeg at han har det siste gutset som trengs ute på den store finalen. For det er hard konkurranse, men jeg sier ja, ja, ja. Veldig bra. Kristian, er du enig med Linnea her? Vi følger opp ja, ja, ja. Sangen er utrolig catchy. Stilrent, og estetikken er på plass. Med trommemannen, altså, det er fantastisk å se også. Jeg er så glad! Ja, men det vet du, stemningen er jo helt på topp der. Han er jo en utrolig entertainer, så jeg tror ja. Ja, og Jim, helt til slutt, hva slags år blir dette for Norges del, tror du? Jeg tror det blir en utrolig spennende kveld torsdag. Fordi det er, som du sier, en utrolig vanskelig semifinale. Men så har vi liksom denne her entertaineren da, som skal stå på den scenen. Og når han kommer gjennom TV-skjermen, for det gjør han, det er noe helt unikt med hvordan han klarer å formidle det, så har jeg tro på at vi kommer oss til finale. Og hvis det skjer, så kan alt skje. Og så, Stian, hvis du lurer på hvordan det er å kline med noe med bart, så kan vi fikse det på bakrommet. Her er vi. Jeg ønsker Jonas Lov lykke til, og deg også, i og for seg, Stian. Da setter vi kursen utenlands igjen. Nå skal vi sjekke ut Tsjekkia. Og her blir det forhåpentligvis både refleksjon og ettertanke med 23 år gamle Siska og låta Crossroads. For han er nemlig veldig opptatt av at alt må ikke være show. Altså, noen ganger så må man roe litt ned på glitteret, Jim, og tørre å formidle enkelt med stemme, fjes og tekst. Og i videoen som vi skal se på nå, så roer han det veldig ned, da, for her starter han liggende på en sofa, før han etter hvert tar et par skritt rundt i leiligheten. Her er Tsjekkia. The ocean floor, where foreign fields and tangled strings unfold. Mother, I'll get lost without me. There's too many ways inside this vicious spider web. Crossroads. We
this space where the human race. Oh, we try our best to operate on pure love and rage. Ungrateful child in a golden cage for Mother Earth. Man cannot change. Ja, Tsjekkia går for emosjonell tyngde i år, og en litt rotete leilighet. Det handler jo om å stå i et veiskille, Stian. Det er vel ikke helt fremmed for deg? Det har jo blitt noen skiller opp igjennom. Det har blitt mange. Men hvis du tenker på, jeg har sluttet å drikke øl til frokost. Det har jeg sluttet med. Det er lett å knekke en øl når du er på turné og det er gratis overalt. Men låta her, den synes jeg er... Jeg sliter litt med at det er noen av bidragene i år, litt sånn som Frankrike, hvor det er, se på oss nå, hva vi klarer å gjøre. At det skal være så ekstremt fint, at det blir litt sånn overkill. Og så synes jeg ikke det klimakset på den låta her, nødvendigvis, den tar den ikke i en bra retning. Jeg er enig. Ja. Jeg er faktisk litt sånn delt på den, for det er akkurat som den er føles litt villet. At han vil være litt sånn, jeg vet ikke om det er noe sånn Radiohead-ish, eller han vil være litt sånn melankolsk, og så føles som at det parer litt med sånn Frost 3, hvis du skjønner at Elsa står inne i et fjell og lurer på hvem hun er med kappe. Det blir litt for mye sånn patos for meg. Altså, dette er jo det som er fantastisk med Eurovision, at man kan være så uenig. For jeg elsker den! Nei, gøy! Ja. Elsker den! Ja. Jeg synes det er, altså, hvis Europa er i humør til en balladevinner i år, så er dette, etter min mening da, den sterkeste balladen. Og jeg oppfatter han tvert imot som liksom veldig troverdig, og at jeg føler liksom at det han synger om, det kommer fra han, og jeg kan være en veldig kritisk fyr. Ja, det vet jeg. Men her blir jeg liksom sugd inn i denne videoen, og tonen, han har en vanvittig vokal. Hvis han leverer dette live, så er det faktisk noen ganger at låten ikke nødvendigvis behøver å være den sterkeste, men at vokalen... Ja, det er enig. Da kan du begynne, Kevin, som er så positiv, med å gi poeng til Tsjekkia. Jeg gir denne 10. Bra. Jeg gir den 6, jeg. Ja. Jeg tror han lykkes ganske godt med å tilby den pausa som han ønsker. Jeg elsker den låta her, 10 poeng. Det blir 6 fra meg. Ja. Og da skal vi høre med folkejuryen. Peter, du var innom at du ikke var så fan av ballader. Så hvor plasserer du denne? Jeg er stadigvæk ikke fan af ballader efter den her. Jeg synes ikke, den er speciel. For mig er den kedelig, og man synger godt, og det er fint, altså hvis alt er fint, I couldn't care less. Oi. Ja, det var hard medfart, men ærlig og fint. Linné, så du nikket veldig da Kevin pratet her, så var det bare dung. Ja. Han har forstått det. Altså, det her er et mesterverk. Det gir meg filmmusikk, det gir meg følelser som du må skru på. Altså, han leverer artistisk kvalitet. Låta er enig, kanskje ikke den sterkeste. Det går bra. Og hvis denne gutten er ung, hvis han klarer å gjøre det der live, da 12 poeng. Oi. Det er gøy for Tsjekkia. Christian, hvor plasserer du dette? Han synger så utrolig vakkert. Det er veldig, veldig fin låt. Liker at den er såpass nedpå. Det er nok ikke den beste balladen i år, er det ikke? Men den skal få en 8 poeng. Ja, topp det. Altså, Jim, hvordan tror du Tsjekkia gjør det i år? Jeg tror Tsjekkia kommer til å gjøre det veldig godt i konkurransen. Denne skiller seg ut i mengden. Det er den eneste skikkelige balladen med en mann. Og så er den så kommersiell på sitt vis. Jeg tror denne, uansett hvordan det går i Eurovision Song Contest, så kommer den til å få veldig mange til å sjekke ut musikken til en fantastisk artist.
Jeg synes dette er kjempegodt, og jeg ønsker de masse lykke til med en 10. Flott. Det ble jo ikke så verst, dette. Og oppsummert så ble det 64 poeng til Tsjekkia og Crossroads. Og nå skal vi videre til San Marino, og der er Zenit tilbake. For hun skal nå representere landet for 3. gang, har det blitt. Sist så hadde hun med seg den amerikanske rapperen Flo Rida på scenen i 2021. Vi husker hvor rart det ble. Og i år så har hun fått med seg nok en surprise, nemlig Boy George. En mann som både er kjent for store 80-tallshits, men også som er kjent for å ha holdt en norsk mann i fange. Altså til fange i leiligheten sin. Noe han fikk 4 måneder i fengsel for i 2009. Det er stygg sak, absolutt. Men nå er straffen sona, og han er klar for å dra noen linjer i Eurovision med Zenit. Her er San Marino. All the boys in the back wearing black, looking like they're up to something. Yeah. All the girls on the floor looking for something more, like it's all or nothing. Neon lights, smoky eyes, dripping diamonds, flashing lights. There you are. Oh, look at you staring at your shoes like you're scared or something. Oh baby, there you are. Go and get it like a superstar. Go and do it for the broken heart. 'Cause baby, you're a superstar, superstar. There you are. Go ahead and show them all your scars. Go and show exactly who you are. Let them know you're a superstar, superstar. Cool champagne. All the girls on the dance floor freaking insane. You're a superstar. Oh baby, there you are. Go and get it like a superstar. Go and do it for the broken heart. 'Cause baby, you're a superstar, superstar. Ja, det var Zenit for San Marino, og bitte lite grann Boy George. Ja, det er bitte, Man bitte, venter bitte og venter og venter, Jeg og så syns dukket han opp på storskjerm, men det skal sies han kommer til Wien da. Ja. Det har han lyst til. Hva synes du om denne overraskelsen fra San Marino? Det er vanskelig å vite helt hvor man skal begynne med denne. For først La oss begynne med kanskje Boy. la oss begynne med kostyme, da. Ja. Litt sånn flisete brødposer på ermene, liksom, i bunter. Jeg vet ikke om jeg er så begeistret for det. Nei. Det syns jeg ble litt sånn kanskje litt rotete. Og så virker altså, koreografien også på danserne rundt er sånn som jeg kunne ha laget på jenterommet liksom, når jeg sang foran speilet. Lite grann, syns jeg. Nå er jeg streng, men og så syns jeg at låten også virker litt sånn som man kunne ha laget på jenterommet. Jeg synes ikke den, jeg blir ikke sånn det er kanskje også det at når det står 'featuring Boy George', så blir man så skrekkelig nysgjerrig på Boy. Og så kommer han jo aldri. Og så er det litt rart også at man velger Boy George til å være feature. Altså hvis du liksom melder deg på dansekonkurranse, så er du litt redd for at du er litt for dårlig til å gå ned i spagaten, og så tenker du, skal onkel Kåre, som har sittet inne litt, bli med, kanskje? Altså, ja. Hun er veldig søt og sjarmerende, og sånn blid og til stede, og synger jo fint nok, liksom. Selv synger jo, ja, det er fint nok. Ja, ok. Fordi dette er uansett om man legger godvilja til, så er det ingen superstjerne på den scenen der. Det er en merkelig titel med så lite talent. Og da snakker jeg ikke spesielt om henne, jeg snakker spesielt om Boy George. Fordi det mest interessante med Boy George nå for tiden er jo gøyal øyesminke og flosshatt. Nei, altså, man kunne valgt så mange bedre artister som kunne løfta låta. For det er ikke noe spennende å se hva han gjør live heller, for live er han også krise!
Men jeg skjønner ikke helt hva San Marino vil. Det det jeg sitter igjen med etter å ha sett dette her. Fordi jeg var jo også her da de rota Flowrida fram fra skuffen. Og nå har de altså hentet fram, jeg er helt enig med deg, Kevin, Boy George, han trenger ingen å bruke for å skape blest og noe som helst. Han er en slem mann. Han er en slem mann som en gang hadde 1 eller 2 hits. Jeg synes at San Marino skal dra tilbake etter dette, og dette har ikke noe med Zenit å gjøre. Zenit kan godt delta for San Marino, men nå det hjem, så det på arbeidsbordet, et seminar, og så må de finne ut hva skal være den musikalske identiteten til San Marino i Eurovision, og den skal ikke ha med Boy George. Nei. Vi må gi noen poeng til San Marino, Stian. Hva synes du Ja, om det låta? irriterer meg jo, for jeg vil jo heie på San Marino. Jeg har gledet meg så mye opp gjennom åra. Jeg synes jo det corny å døtte på Boy George. Jeg liker litt sånn helt... Det jo gøy at de med og kommer med sånne ting. Ja, det det. Og derfor så vil man jo heie på dem, og så det så dritt at det liksom ikke det leveres da. Jeg får litt sånn Østerrike-vibes, på en måte. Bare en kvinnelig versjon av østerriksk bidraget. Så det 3. Ja, da går vi rett på 3'eren. Ja. Ingeborg? Dropp Boy George, så skulle det gått litt høyere, men det blir 3 poeng, ja. Kevin? Hun skal få 2 poeng av meg. Ja. Ja. Jeg med på å gi det 3, fordi jeg synes hun synger fint nok. Ja, fint nok. Da skal vi plusse på litt fra folkejuryen også. Peter, Zenit og Boy for San Marino. Det en god idé, synes du? Jeg synes faktisk, den catchy. Jeg synes, den god. Jeg litt ligeglad med, hvem som egentlig med ved siden av Zenit. Fordi jeg synes bare, man får litt lyst til å danse med. Og jeg tror også, vi husker den neste år. Jeg fornemmer, at du nok kommer til å ende på samme måte som Tutta Italia fra sidste år. Som også gikk videre fra semifinalen med nummer 26 i finalen. Men ikke desto mindre, så synes jeg, den god nok til å gi en 10'er. Oi! Men dette akkurat sånn det skal være i Adresse. Og nå vi spente på dine poeng, Linnea. Ja, jeg enig at vi skal litt opp, altså. For det litt inne på det som Pernille sa, med at det her i jenterommet, det her med scenografi og koreografi og gutta og kostyme og alt, det her Just Dance-spillet. Det her min barndom, å gå og danse med på det Wii-nummeret. Hadde storkost meg med den på jenterommet, men den kanskje ikke i dag. Så vi klatrer litt opp. Skal vi sniktitte for hva jeg har tatt? Det ble 6. Veldig bra. Christian, hva slags poeng for San Marino av deg i år? Det føles som man har hørt den sangen her x antall ganger før. Den catchy, absolutt. Får lyst til å danse litt, det får man. Men den blir litt for anonym, kan man si. Den går litt i glemmeboka med tanke på andre bidrag. Så den får 4. Ja. 4, og så helt til slutt, Jim. Ja, vi skal opp litt igjen fra den 4'eren, faktisk. Jeg synes at Zenit stjeler showet her. Jeg synes det helt idiotisk at Boy George med. Jeg synes hatter gøy jeg også, men la han være hjemme. Jeg skal heller ikke stå på scenen og synge, og det trenger ikke Boy George gjøre her. Jeg synes at den har noe i refrenget som jeg setter veldig pris på. Og mange kommer nok til å like liksom det morsomme med dette bidraget, at den fengende, og du kan være med og danse fra første stund. Hun ingen superstar, men hun skal få 7 poeng. Ja, nydelig det! Sammenlagt så blir det 38 poeng til San Marino. Og til Boy George også da, fra oss i år, Kevin. Sånn ble det. Applaus til San Marino. Og nå det Polen som står for tur. Et land som opp igjennom har gitt oss følgende låttitler, som jeg nå har oversatt. Lommelykt, kjøretur, her jeg, svarthåret jente. Det så enkelt, tårn, tid for fest, og det ikke meg. Som faktisk kom på andreplass da, i 1994, første gang de var med. Og nå skal Bønn også inn på lista med Alicia. Hun ønsker å formidle styrke gjennom musikken til å stå opp for seg selv og sette grenser, noe hun selv har opplevd som vanskelig i en knallhard polsk popindustri. Her Pray fra Polen. Freedom, just freedom. Won't you give it all to me? Lay down all my struggle and bring back the missing piece of me. They told me to pray, so I gotta pray.
Pulse rock. I've been on my shit, now it's pretty on top. You ain't my loss. Step down, take 5. Now I'm the boss. On my go, move fast. Take this style, take this class. Make the money when you run with me. They told me go, shake that, take that off. 2 steps back. Why it always feel the same? Someone come get me out of here, get me out of here. I guess I gotta fight till nobody can hurt ya. In my era, no more era, so stay out of my way. Dropping all the number ones with white gloves on my hands. Honey, I'm trying to stay where the sky ends. Paving my own ways with what important phrase spray. Det var en bønn fra Polen. Ber jo sikkert om finaleplass også. Hvordan tror du dette går, Kevin? Jeg tror ikke det går så bra. Dette er bare litt en litt merkelig låt. Jeg får liksom ikke taket på den. For egentlig så har den elementer som jeg elsker. Litt vokal. Den starter liksom sånn, skal vi to church. Jeg føler liksom at jeg er litt sånn i Harlem og ser etter gospel, og så skal den bygges opp, og så plutselig så kommer søstera til Cardi B inn og skal rappe litt. Så jeg får ikke tak på den. Så jeg sitter igjen med litt sånn, og så kommer det mot slutten også, så er det akkurat som hun bare tenker sånn, ok, jeg merker at dette ikke helt sitter, så jeg skal bare vræ herfra til månen og håpe at det holder, så det går altså, og da kjenner jeg at jeg blir svimmel. Jeg tenker vi skal roe oss 2 hakk på slutten der, så skal dette gå veldig fint, for hun har masse talent. Det er ikke noe å si på. Så det er ikke noe med henne, men hun har ikke godt nok materiale å jobbe med, dessverre. Så, men hun her kommer vi kanskje til å se igjen med en bedre låt. Ja, for jeg tror hovedfeilen er at det blir en blanding av, du tenker sånn, det er nesten gospel, nei, det er nesten rap, er det nesten det? Er det nesten litt moderne dans, eller er det nesten breakdance, eller er det nesten Beyoncé? Og så liksom, overdelen sier litt sånn Beyoncé, og så underdelen er sånn, er det nesten skatebukse med plass til 20 skatere inni buksebeina? Altså det er så, alt er så mellomlandskap og rar hybrid. Det er stilforvirring, rett og slett. Men hun kan synge. Det trenger man jo ikke å lure på. Nei. Så hadde hun gått for en av delene, så tror jeg hun kunne ha nailet det, liksom. Men er dere like stilforvirret her borte? Jeg tror jeg er litt flau av meg selv, kanskje. Dere vet jo, alle som har følt med på Adresse, at jeg har jo vært veldig forelsket i en polsk jente. Herregud. Og det her er første året som jeg ikke er sånn forelsket. Og dermed så er det som om øynene mine nå endelig, at jeg er liksom ute av den du ser polske. klart! Jeg ser klart igjen. Har du fått den nye diamanten? Jeg ser Polen uten forelsket-filteret på. Ja. Det var jo ser ikke bra. Du nå hvor dårlig det er jo ikke bra? Vet du hva, du er fri fra de polske lenkene. Og det skal bli din neste låt, Stian. Fri fra polske lenker! Her er det bare å begynne å jobbe. Er det ballade, eller? Om det er. Men det er litt så rart med meg, da, for jeg har jo en tendens til å liksom linke låter til det personlige livet mitt. Nå må du sitte og holde hender. Det ble et øyeblikk. Det var et moment for meg. Men vi kan gi poeng til Polen, da. Hva tenker du, Ingeborg? Nei, dette synes jeg er svagt, altså. Det blir 2 poeng fra meg. Og så med helt nytt blikk. 4. Fortsatt. Ja, jeg tenker nok det er en 4 fra meg også. Ja. Fordi jeg synes hun synger bra, da, så hun skal få 4. Ja. Budskapet herfra er trenger bedre låt. Peter, hva tenker du? Ja, det irriterer mig også lidt, at hun ikke ved, hvad hun vil. Det er bare i sådan noget gospel-rap. Det er simpelthen en for mærkelig blanding. Den skal alligevel, fordi at hun kan godt synge, ikke at det betyder så meget, så får hun 4 point. Ja. Linnea? Hun skal ha for at du kan å synge, og så har hun litt i hjemmeleksa å finne ut hva hun vil. Hun skal få veldig stort pluss for ekstremt rå koreo. Altså, unnskyld, men den må heises opp. Det var ordentlig, ordentlig bra. Men det er en sangkonkurranse, så vi lander på 5. Ja.
Kristian, ble du beveget overhodet av dette? Jeg elsker faktisk første bytte av låta. Veldig catchy, stilig også. Men den rap-greia skjønner ingenting av det i det hele tatt. Så hun får 4 for Forsøket? Ja, for forsøket. Ingen stoler snudd, med andre ord, Jim. Jeg synes det er så trist når man har liksom et talent som hun er, for hun kan å synge. Og så får hun det materialet her, og så er det bare et sorgens kapittel. Jeg føler fra start til mål. Jeg har også en bønn, og det er om at det blir i semifinale, for dette vil jeg ikke se en finale. 1 poeng. Oi. Og da ble det jo ikke all verden, men 28 poeng, det skal vi gi Polen i år. Vær så god. Og nå skal vi til Finland, som dere snart skal få se, for dette her er nemlig en slags dramatisk duett mellom sang og fele. Her har vi en mann, Pet, som står for sangen med eksponert kasse, mens Linda i sølvboots trakterer instrumentet i et forrykende tempo. Altså her får vi vindmaskin, det er flammer, og det er episkt. Og i år så mener mange at finnene kan gå av med seieren igjen 20 år etter at de vant med Lordi. Så vi får se da. Her er Finland. Og spis opp i haiputta. Miten tunteet vois jäädyttää. Sä oot. Parin iltaan en sua kissaa. Voiko ihminen kuolla kiimaan? Joo, aina kun ollaan ihoa vasten. Kun syntiä taas Vois viisaampi häipyttää, mut tulen vieläkin leikin. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot vieläkin heitin. Saat mut palamaan, saat mut palamaan. Oot niin kuuma, mut jää kylmää. Sä oot. Altså, hvis dere er i tvil, dette dreier seg om Eurovision Song Contest, tross alt. Det var det finske bidraget. Du trekker pusten, Ingeborg. Ja, nå er det varmt under fjæra her. Altså, dette er et av mine favorittbidrag i år. Linda Lampenius er jo et ikon. Altså klassisk skolert fiolinist. Ganske babe, har jeg skjønt, etter å ha sittet ved siden av han her. Men hun ser jo helt rå ut. Og låta synes jeg er kjempebra. Altså, dette her er så gøy, det er så vilt, det er så grenseløst, og det er så finsk at det svimler for meg. Altså, dette kan fort vinne. Ja. Er du enig, Stian? Ja, nå har jeg prøvd høye, lave, tynne og tykke. Og nå vet jeg endelig hva som er min greie. Det er godt voksne damer. Endelig ser du meg! Her har du sittet i alle de åra. Mens du har drevet og hatt deg med influenser fra Polen som er i 20-åra. Ja, det er mye oppvåkning på en gang i dag. Ja. Ser du på 50 pluss nå med nye øyne, Stian? Ja. Jeg vet at nå herregud, så deilig du er. Men jeg regner med at det er relativt attraktivt å se de liksom
Ja, men jeg tror også det noe greier her. Fordi jeg ble forelsket i MGP Eurovision når jeg så Secret Garden vinne i 1995. Ja. Da var jeg 13 år gammel, og da var jeg jo forelsket i fiolinisten i Secret Garden den gangen også. Så det har sikkert bare vedvart, og når jeg ser det greiene her, så blir jeg bare slått nesten i svime, og så er jeg tilbake igjen, og han 13 års gamle gutten, og da jeg er jo dønn forelsket, og det fiolinisten jeg nå. Men jeg kan spille althorn, hjelper det? Ja, du vet hva? Du kan spille akkurat hva du vil. Men det som gøy jo at altså, for 40-åringer på vestkanten i Oslo, så, dette har de sett før, det å klyve opp på bordet på alle 40-årslag, så står de jo og knekker med elfele en flott elfele, og små skjørter. Det jo ganske populært. Ja, men jeg tror at Europa vil nok være enig med Stian her, for det så mange riktige strenger denne låta spiller på. Det liksom Pamela Anderson som med fele, med to løse strenger liksom, som virker litt sånn vilter, i en slags sånn sånn Laika fra rommet-antrekk. Virker sporty, jogger av gårde helt i sko, det kjempevanskelig det også. Og så parra opp med en veldig flott mann, som sitter i det ser ut som en blanding av en skriftestol og en badstue. Ja. Et eller annet sånn slags hybrid. Den gode blandingen der. Ja, noe finsk tørt over det. Og så og de der crescendoene som i midten der, og når de setter fyr på badstuen til slutt der, jeg tror folk kommer til å eksplodere rundt omkring. For meg det ikke en personlig favoritt, men jeg kan se at sånn oppskriftsmessig innenfor Eurovision, så kommer nok den til å score høyt. Altså, dette faktisk en litt stor dag for meg. Fordi at for første gang i adressehistorien så kan jeg si at jeg digger Finland. Den var ny! Jeg har jo vært jeg har slitt med å forstå Finland. Vi har følt det som fremmede for hverandre. Men nå føler jeg at vi venner, og jeg skjønner hva de går for og prøver på. Vi går for dette, og det funker som bare det. Og så jo høydepunktet når hun kommer inn, både første og andre gang. Og så elsker jeg også at hun har tatt kurs. Jeg vet ikke hvem hun har gått til, om det Beyoncé eller Naomi Campbell. Men den walken på catwalken der, hvor hun jeg får nesten lyst til å vise det, for jeg kan det. Men ja, men vis det. Ja, men vis det da. Hva det man gjør da? Altså det som hun gjør, altså så nydelig, det jo det som Beyoncé har ført inn, det stomping. Altså at man setter ene benet foran det andre. Stem. Der ja! Ja, setter den sånn, ja. At man nesten flyter. Hvor mange runder skal jeg ta? Ja, frem til sporen igjen da. Jeg var nesten sånn at jeg trodde vi var enige her, for du lina opp, så jeg trodde du også for første gang i livet skulle innse at du var glad i godt voksne damer. Det nå jeg har snudd! Det har vært fantastisk, men dessverre. Stian, du kan få begynne å gi poeng til Finland. Toller til Finland. Ingeborg? Det blir en soleklar toller herfra også. Pernille? Jeg gir poeng på vinnersjanser nå, legger egen smak til side, så gir jeg den 10. Personlig så mener jeg lavere. Jeg liker ikke låten sånn kjempegodt selv. Men jeg har litt lyst til å på en måte, det blir feil å gi den liksom, ja, okay, jeg gir den en 8 da. Jeg gjør det. Ja, for det derfor du her, for å si akkurat hva du mener. Nei, jeg gir den 8. Ja, ok, da har jeg justert da. Jeg gir den 10. Ja. Og så skal vi høre med Folkejuryen. Peter, du Team Finland i år? Det jeg. Det du. Ja. Som Pernille nævnte lige, at Pamela Anderson, som jo var med i Baywatch, og jeg ganske sikker på, at Linda vist tog et sommerferiejob og tog en episode i Baywatch sammen med David Hasselhoff i slutten af 90-tallet. Så hun har været med i den serie. Og ellers så med fiolinspillet, så det jo nok en fordel, at Rybak kan ikke vandt i Norge. Fordi jeg tror, han ville have tabt noget så grusomt til den her. Det her, det skikkelig fedt. Jeg forstår godt, de verdens lykkeligste folk. De får så...
Ja, Finland er med for å vinne, altså. Også i år. Hva tenker du, Linnea? Det her er rått. Det er ordentlig rått. Det er fett, som du sier, Petter, men jeg savner litt innhold. Jeg er med på entusiasmen, men i kontrast fra Stian og sikkert mange andre her i det vide land, jeg klarer å beherske meg. Så for meg blir det litt for billig at han har åpen skjorte og hun har åpen skjørt. Det er ikke noe mer å by på, men den skal få, altså. Så som Pernille, 8. Ja. Altså, jeg er spent på hva du synes om dette, Christian. Jeg elsker Finland. De går alltid sin egen vei. Det her er et mesterverk, uten tvil. 12 poeng. Ok. Og så, Jim, hva tenker du om det finske bidraget? Jeg tenker at de har virkelig funnet vinnersporet, Finland. Og så snakkes det veldig mye om Linda her, men vi skal ikke glemme Pet heller, som er en fantastisk sanger i nummeret. Altså, de flammene, den der catwalken der, det er bare alt i denne låta her. Finnene går for gull. Det kan godt være at vi skal til Helsinki eller Tampere neste år. Jeg synes de fortjener en 12, og det får de av meg. Oi. Og med 12-eren fra Jim der, så blir det 86 poeng til Finland. Og nå skal vi til årets spirituelle jentegjeng, som i år kommer fra Kroatia og kaller seg for Lelek. Sjangeren er etnopop, og de ønsker med moderne vri å vise frem sine kroatiske røtter. Og snart så skal dere også se deres kroatiske føtter, for de er barbeint. Den er ikke dum. Den er ikke dum. Nei, den er ikke dum, ass. Så da gjør vi oss klare for harmonier, kultur og samsang og en tekst om kamp, smerte og styrke til de slaviske kvinnene gjennom tidene. Her får du Kroatia. Dok pališ svijeću, pitaj svoju baku, zašto je kćeri rađala u strahu, zašto su mnogi odabrali groblje, nisu naše majke iznjedrile roblje. Uzmi me sebi, granice zemlja, tvoja je duša, ima sam tijelo, odmite do zvijezda, porušeni plesa, zapomljaju slike, isprate vojnike, odmite do zvijezda, daleko Andromeda, Andromeda. Ja, Lelek som kom på 4. plass internt i fjor, men så gikk det hele veien i år. Dette er jo et litt sånn klassisk Eurovision-nummer, minner litt om Latvia i fjor. Er dette din type musikk, Kevin? Det kan det absolutt være. Det de går for er jo litt storslått sånn, men den løfter seg ikke helt opp til det nivået som jeg på en måte håper den skal i begynnelsen. Den løsner aldri. Så for meg blir den litt sånn stillestående, ja. Jeg tenker litt liksom deg, bare at det er nesten sånn at de, akkurat som de brukte, det er veldig flott og teatralsk. Ja. Det er litt sånn Ringenes herre, Haugtussa, Sagaen om isfolket-aktig vibb på det. Man får liksom veldig lyst til å bli sugd med på en reise. Og så begynner de... Jeg får faktisk litt gåsehud av første vers og refreng, for de synger jo fantastisk fint sammen. Men så holder det seg der, så er det bare helt likt hele veien. Så den får aldri... Det er akkurat sånn at de bruker opp alt kruttet med en gang, og da blir man snytt for reisen.
Men de synger jo her, ikke sant? De tar for seg historien til slaviske kvinner. Smerte og lidelse og alt det de har vært gjennom. Ja, kommer det fram, Ingeborg? Så, du skjønner ikke språket spesielt godt, ikke jeg heller, men sånn selve budskapet. Ja, jeg er jo litt uenig med andre sida her. Jeg syns faktisk det er ganske spektakulært. Jeg syns låta og det visuelle for meg henger ekstremt godt sammen. Du har rett, jeg skjønner ikke et ord av hva de sier, men på en eller annen måte så treffer det meg. Jeg syns de synger fantastisk, selv om det er ensformet, så er det noe sånn suggerende i det, og jeg syns det er framdrift der, da. Det her tror jeg kan bli et magisk øyeblikk på scenen i Wien. Og det er det mest visuelt perfekte bidraget, syns jeg, i år. Jeg elsker det. Bare for å forsvare Bare for å forsvare Pernille og meg, da, så grunnen til at vi uttaler oss som vi gjør, er jo at ingen av oss har noen gang hatt sympati for hva de slaviske kvinner har gått. Nei. Men Stian, hvordan stiller du deg til dette bidraget? Nei, hadde kvinnfolk vært på din alder? Nei, men jeg er faktisk litt enig med Kevin her, fordi han oppsummerte det fint for meg. Det her er et sånt bidrag jeg typisk liker veldig, veldig, veldig godt. Og derfor så er det liksom, altså, når det ikke er, det går ikke den retningen huet mitt vil at han skal gå. Nei. Og det irriterer meg, for at det her hadde jo... Ja, jeg elsker sjangeren, og jeg elsker at de 5 står der og synger femstemt. Altså, og jeg liker det dramatiske, og jeg liker historien, men jeg faller av på låta, og det er litt kjipt, synes jeg. Ja. Vi oppsummerer Kroatia med poeng. Skal vi begynne med kanskje det som er mest positivt? Ja, det blir 10 poeng til Kroatia fra meg. Ja. Stian? Det blir 7 poeng til Kroatia. Ja. Kevin? Jeg lander på en 6-er. Ja, flott. Jeg blir en 7-er fra meg. Og så skal vi høre med folkejuryen. Peter, fikk du noe ut av dette? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Jeg er enig med Ingeborg. Den er spektakulær, men spektakulært dårlig. Og så nævnte Pernille Ringenes Herre. Det eneste jeg tænker når jeg hører musikken, det er nogle hobitter der er på vej til Mordor for at kaste en ring ud. Altså, jeg synes egentlig heller ikke de synger godt. Men fordi de er 5, så skal de få 1 point hver. Ok, det var raust da. Ja. En 5-er. Og så Linnea. Nå skal vi opp i poeng her, ja. Altså, unnskyld meg, det her var sterkt. Det var kvinnekamp, det er de med filmmusikk. Det er episk, for å bruke det ordet rett. Altså, det her er kjempesterkt, så vi skal doble det. Åh! Ja, nå skjer det ting. Kristian, hvordan følger du opp dette? Ja, den som venter på noe godt, den venter ikke forgjeves. Det her er på en måte min favoritt i godteposen. Det er autentisk, det er noe helt eget. Altså, 5 flotte damer som synger så utrolig fint sammen. Nei, det er helt fantastisk. Enveisbillett til Kroatia på meg i hvert fall. Altså, et holder. Og så Jim. Jeg synes at de har vokaler som går veldig fint sammen. Det er veldig naturlig og virker som en sånn organisk, fin greie de har gående. Men så er jeg enig med flere i panelet her at den mangler liksom det som får den over middels. Så den er liksom bare akkurat midt på treet. Ja, det er 6-er det. Ja. Da takker vi for runden og setter Kroatia på lista med 63 poeng sammenlagt. Og da gjenstår det bare ett land, og det er Storbritannia, som sender en som heter Sam Battle inn i konkurransen, men som kaller seg for Look Mum, No Computer. Og her er det en del greier, for han er en oppfinner, han er en samler, han er glad i elektronikk, såpass at han bygger sine egne instrumenter fra scratch, og så har han til og med laget et lite museum i Kent, hvor man kan se på datasamlingen hans. Han er jo selve definisjonen på skrotnisse, men enn så lenge så kaller vi han en energisk fyr i 30-åra som teller på tysk i Eurovision. Her er Storbritannia. So sick of doing the whole 9 to 5. I pay my dues, I'm just staying alive. And I'm so bored of it. Oh, what's the point of it? A paracetamol to quench the pain. The
only there was a language that I could count in that would make me feel better. Oh yeah, oh yeah. Ja, det var Storbritannia, med en låt om å være lei livet, da, spesielt av firelivet, og telle litt på tysk for å føle seg bedre og spise pizza i Italia og prøver å komme seg litt unna. Stian, var dette noe for deg? Ja, jeg har hatt en 9-4-jobb i mitt liv, den fikk jeg sparken fra. Jeg synes også det er litt sånn finurlig her, at det er en norsk låtskriver, Lasse Nyman, og jeg begynner å mistenke at han har hentet inspirasjon fra en annen kar, som sitter i panelet her nå. Yes, Hør på opptellingen på en av de største låtene jeg har. Oi! Yes, og hva er en av mine aller største låter? Den handler om en pizza, og det gjør refrenget her også. Så Lasse, jeg vet ikke hvor han er i verden nå, men Se inn i kamera, ta en råsjans. Jeg tar det som en passning her, altså. Tusen hjertelig takk. Jeg tar det. Jeg vet ikke om han kan bekrefte eller ikke om han har hentet inspo fra min katalog, men jeg tar det sånn. Ja, fordi når jeg stilte deg spørsmålet, er dette noe for deg, så tenker du, dette er meg. Ja. Men jeg synes jo også det er noe for meg, da. Ja. Jeg liker låta, jeg liker at den er litt corny, jeg liker at den har litt sånne moments i versa som det er liksom lett å plukke opp, og når man har hørt låta en gang, så er det liksom elementer som man husker til gang nummer 2. Det er sånn jeg liker å skrive låter. Og så synes jeg at han skiller seg litt ut i årets felt i en positiv retning, synes jeg da. Så er det noe veldig sånn Blur-aktig, veldig britisk. Ja, det kan man si at det er. Men jeg må jo si at jeg sliter kanskje litt med å skjønne hva er det egentlig han synger om? At det er så kjedelig på jobb. At alt blir mye lettere hvis jeg bare begynner å telle på tysk. Er det løsningen, tenker du? Og går på karaoke og spiser pepperoni. Det er corny og gøy, men for meg så nailer den ikke liksom sånn corny at jeg ler av det. Det gjør jeg ikke. Men han er jo en snurrig fyr, ikke sant? Som jeg fortalte om, driver med duppedittene sine og... Ja da, han er selve definisjonen på skrotnisse. Du sa det innledningsvis, men jeg synes vi snakker for lite om hvor bra A4-livet er. Denne låta gjør at jeg får lyst til å slå et slag for A4-livet. Ja. For det her synes jeg A4-livet er fint. Ja. Dette er dritkjedelig. Jeg blir så sliten av folk som skal være liksom artige for å være artige. Se på meg. Jeg lever så innmari utenfor boksen med det bustete håret mitt og det dumme navnet på bandprosjektet mitt og alle tingene jeg driver og skrur på fordi jeg ikke orker å innrette meg etter noe annet. Nei, dette her for meg er bare surr og rot. Jeg tipper den her får 0 poeng. Men vet du hva, nå skal jeg si noe, Stian, som jeg virkelig står inne for. Og nå må du finne frem lommetørklene, eller lommetørkle, for nå kommer du til å begynne å grine. Han har ikke flere lommetørkler. Nei, det Forskjellen, Stian, for meg, på han og deg, er at du har tonnevis av skjerm. Du hadde gjort denne låta her gøy, fengende, full av skjerm. Du hadde kommet ut av skjermen, invitert oss inn. Med han så kjenner jeg sitter veldig godt her, jeg blir ikke med inn i det virvaret av... Han står jo mye med ryggen til og han gjør det. Men hvis du hadde gjort den låta, så hadde det vært noe helt annet, for at du hadde klart å invitere oss inn med som jeg sa, skjerm, du hadde gjort den morsom. Du er et stort talent. Takk. Jeg har vært på en reise i dag, og liker jeg godt voksne menn nå.
Takk, tusen takk. Ja, men Det var den trevligt, ja. er en joker, den der. For den kan få 0 poeng, eller så kan den bli en sånn der som bare reiser fordi det er Storbritannia. Så kan det jo være at den får litt sånn ekstra Og goodwill. noen Da. gang sent ut på kvelden der, så er det eneste folk greier, er å telle til 3. Hvis ikke det her blir topp 15, så hvis ikke det er topp 15, skal jeg rive i en pils på det alle sant? dere som sitter rundt. Nå snakker vi. Nå snakker vi. Sånn. Ja. Og med den lovnaden så kan du gi poeng, Stian, til Storbritannia. Ja, nå må jeg jo gi 12. Det er 12. Det er 12. Ja. Ingeborg? Jeg tror aldri vi har vært lenger fra hverandre. Det blir bare 2 poeng fra meg. Kevin? 2. Det gikk jo fort og gærent, det. Ja, men fordi Du er i tvil at Storbritannia kaster seg ut på et ukjent språklandskap, på en måte, så gir jeg det 3. Var det mer enn Altså, ventet? det var 1 mer enn Kevin, bare fordi at det er jo flott at de snakker et annet språk. Ja. Da hører vi folkejuryen for siste gang i dag, Peter. Ja, det er jo ikke en let sang at bedømme den her. Jeg synes faktisk, at den burde høre tilbage til 90-tallet. Den er ordentligt dårlig. Det virker som om, at de ikke... Jeg tvivler på, at han kan synge. Når han står på scenen i Wien, så tror jeg ikke på, at han kommer til at gøre noget særligt. Jeg synes egentlig bare, at UK de har en tendens til at ikke at tage det seriøst. Og igen i år, det er alt for useriøst. Så det bliver kun 1 point herfra. Ja. Det er klar tale fra Peter. Linnea? Ja, jeg også synes den er vanskelig å plassere. De prøver full pupp, til tross at de sender mann, med alt. De prøver med humor, men det funker ikke helt. De bytter språk, det funker ikke helt. Det faller litt igjennom. Men så har han noe, det er noe rytme der. Det er ikke det verste jeg har hørt. Så 1, 2, 3, altså. Ja. Det er foreløpig lavt, Christian. Man må jo bare hylle særlig mannen da, som lager oppsettet sitt selv. Det synes jeg er utrolig kult. De blir litt masete. Får ikke helt tak i dem egentlig. Enkelt å synge med for så vidt, så det kan jo bli en liten folkesang i salen, tror jeg. Men jeg stopper på 4 for min del, altså. 1, 3 og 4. Og da er det bare deg igjen, Jim. Nå skal du levere ut de siste poengene i årets adresse. Hva sier du om Storbritannia? Ja, det hadde vært gøy å kunne avslutte med skikkelig gode poeng, men så er det liksom den her... Jeg skjønner at denne kan skille folk. Enten så elsker man dette, tror jeg, eller så forstår man det ikke. Og jeg hører nok til den siste kategorien. Den er for rotete, og jeg vet ikke om... Er det en sang egentlig, eller er det bare en sånn telleregle-typ greie som kunne vært sendt på noe barne-TV eller etter det? Eller, altså, det er bare noe off her, og den får 4 poeng av meg. Og med 4-eren til Jim så setter vi punktum med 31 poeng til Storbritannia. Ja, tenk det, dere. Da har vi vært igjennom og snakket om alle bidragene i årets Eurovision, altså 35 land. De har blitt vurdert og rangert til både buing og applaus, og nå er vi klare for å avsløre resultatet og finne ut hvem som vinner Adresse Wien, og hvem som absolutt ikke gjør det. Og dessverre, helt nederst, så har vi Aserbajdsjan med 19 poeng. Men så hopper vi over noen land og går helt til toppen. Og da finner vi faktisk i år en delt andreplass med 86 poeng. Oi. Det første som kommer på andreplass er Albania. Hei. Og de deler sølvmedaljen med, kanskje ikke så uventet, Finland! Og nå skal vi kåre vinneren helt i toppen med 96 poeng for første gang i Adresses historie. Vinneren herfra er Danmark!
til panelet, til folkejuryen og til dere som har vært her og dere som har sett på. Og nå er det bare å skru på NRK tirsdag for semi 1 og ikke minst torsdag for semi 2, hvor Jonas Love skal kvalifisere seg til finalen 16. mai, eller natt til 17. da, som det kommer til å bli. Den tar vi sammen. Skal vi si ha det i kor da? Ja. Før vi går hjem? Ja. Ha det! Ha det!